Leksjon 1. Gode vennskap. Hei Anna, hva tror du gjør et vennskap sterkt? Hei John, jeg tror tillit er avgjørende. Uten tillit er det vanskelig å åpne seg for noen. Avtalt? Dessuten tror jeg det er viktig å støtte hverandre gjennom tøffe tider. Ja, å ha noen å støtte seg til kan utgjøre hele forskjellen. Har du venner du kan stole på? Definitivt. Jeg prøver å være der for dem like mye som de er for meg. Det er en tåveis gate. Sikkert. Jeg krangler ikke ofte med vennene mine. Finner du det også? Ja. Å holde kommunikasjonen åpen bidrar til å unngå misforståelser. Høyre. I tillegg kan det å være ærlig om følelser forhindre konflikter. Absolutt. Og noen ganger kan litt humor lette stemningen og løse opp spenninger. Leksjon 2. Refleksjon over historie. Morgen Anna, har du noen gang tenkt på hvordan historien former vår nåtid? Hei John, ja. Det er fascinerende å se tilbake på hendelser og se deres innvirkning i dag. Nøyaktig. For eksempel er Japans historie rik, men også forvirrende på noen måter. Hva synes du? Jeg synes det er spennende. Endringene de siste 50 årene har vært betydelige. Ja, den raske moderniseringen sammen med tradisjonelle verdier skaper en interessant dynamikk. Det gjør det virkelig. Noen ganger føles det som en kamp mellom å opprettholde kultur og omfavne endring. Høyre. Det er viktig å finne balanse. Hva synes du er den viktigste lærdommen fra historien? Jeg tror det er avgjørende å lære av feil. Det bidrar til å forhindre gjentakelse av dem. Absolutt. Å forstå fortiden vår kan lede oss mot en bedre fremtid. Leksjon 3. Kulinariske eventyr. Hei Anna, jeg så deg prøve en ny kafé. Hvordan var det? Hei John, det var herlig. Jeg bestilte en unik rett jeg aldri har hatt før. Det høres spennende ut. Jeg elsker å prøve nye steder. Det føles alltid som et eventyr. Ja, det kan være så gøy å utforske forskjellige retter. Hva er din favoritt-type mat? Jeg er en stor fan av italiensk mat. Smakene er rike og beroligende. Italiensk er deilig. Jeg liker thailandsk mat for sin balanse mellom søtt og krydret. Absolutt. Hvert kjøkken har sin sjarm. Foretrekker du å spise ute eller lage mat hjemme? Det kommer an på. Å spise ute er flott for å prøve nye ting, men matlaging kan være terapeutisk. Jeg føler det samme. Det er noe spesielt med å tilberede et måltid med ferske ingredienser. Leksjon 4. Grønn tommel. Hei Anna, jeg la merke til at du har mange planter. Hva elsker du med dem? Hei John, jeg elsker sukkulenter. De er så lite vedlikehold og vakre. Det er sant. Jeg synes også de er fascinerende. De kommer i så mange former og farger. Nøyaktig.
Dessuten krever de ikke mye vann, noe som gjør dem enkle å ta vare på. Har du en favoritttype sukkulent? Jeg elsker echeveria. Rosettformen er fantastisk. Hva med deg? Jeg tror jadeplanten er min favoritt. Det sies å bringe lykke. Det er en morsom tro. Å ta vare på planter kan også være veldig givende. Definitivt. Det er som å pleie et lite stykke natur i hjemmene våre. Leksjon 5. Finne det vi trenger. Hei Anna, har du lett etter den boken du nevnte? Hei John, ja. Jeg forstår at det kan være lettere å finne en fysisk butikk som selger det. Det kan være en god idé. Noen ganger føles det mer tilfredsstillende å surfe personlig. Nøyaktig. Nettsøk kan være frustrerende, spesielt når ingenting ser ut til å dukke opp. Har du sjekket lokale bokhandlere? De har ofte skjulte perler. Jeg har ikke ennå. Jeg glemmer dem vanligvis. Har du en favorittbokhandel? Ja, det er en i nærheten med en koselig lesekrok. Det er et perfekt sted å tilbringe en ettermiddag. Det høres deilig ut. Jeg liker steder hvor du bare kan slappe av og lese. Høyre. I tillegg kan du ofte finne anbefalinger fra personalet. Det er som å ha personlige guider. Det liker jeg. Det gjør opplevelsen mer personlig. Har du noen gang funnet en god bok på den måten? Ja, jeg oppdaget en gang en fantastisk mysterieroman på den måten. Det var en Pagaturner. Leksjon 6. Fremtidige ambisjoner. Morgen Anna, hva vil du bli når du blir stor? Hei John, det er så mange valg. Jeg kunne se meg selv som rektor, som min far. Det er et godt valg. Det må være inspirerende å gå i hans fotspor. Ja. Jeg beundrer hvordan han påvirker elevenes liv. Har du en drømmejobb? Jeg har alltid ønsket å bli forfatter. Å lage historier virker så givende. Det er fantastisk. Å skrive kan transportere mennesker til forskjellige verdener. Nøyaktig. I tillegg tillater det kreativitet og selvuttrykk. Hvilke fag liker du best? Jeg elsker engelsk og historie. De forteller begge så interessante historier. Det gjør de. Å forstå historie kan gi god kontekst for å skrive, tror du ikke? Leksjon 7. Kaffepasser. Hei Anna, jeg la merke til at mange liker kaffepauser på jobben. Hva synes du? Hei John, ja. Det er en fin måte for ansatte å slappe av og sosialisere på. Jeg er enig. Noen drar dit for en matbit, mens andre foretrekker å lese avisen. Nøyaktig. Det er flott å se hvordan en enkel pause kan øke moralen. Har du en favorittkaffe? Det er et koselig sted i sentrum som serverer de beste bakverkene. Det er vanskelig å motstå. Det høres deilig ut.
Jeg elsker å prøve forskjellige bakverk mens jeg nipper til kaffe. Har du noen gang prøvd å bake selv? Det kan være en morsom aktivitet. Jeg har. Baking kan være ganske avslappende, men det er rotete enn jeg forventet. Ekte. Men duften av ferske bakevarer gjør det verdt det. Leksjon 8. Sportssponsorer. Hei Anna, har du lagt merke til hvor mange selskaper som sponser sportsbegivenheter? Hei John, ja. Det er fascinerende hvordan merker blir synonyme med sport i verdensklasse. Nøyaktig. Sponsorater fremmer ikke bare merkevarer, men støtter også idrettsutøvere. Jeg tror det hjelper idrettsutøvere å fokusere på prestasjonene sine uten økonomiske bekymringer. Høyre. Det kan utgjøre en enorm forskjell for nye talenter. Følger du noen sport? Ja, jeg elsker basketball. Energien under spill er utrolig. Samme her. Spenningen smitter, spesielt under sluttspill. Definitivt. Dessuten er det alltid inspirerende å se idrettsutøvere prestere på sitt beste. Det er det virkelig. Det motiverer mange mennesker til å forfølge sine egne treningsmål. Leksjon 9. Tapt og funnet. Morgen, Anna, har du mistet noe viktig nylig? Hei John, ja. Jeg kan fortsatt ikke finne favorittarmbåndet mitt. Det er frustrerende. Jeg kan forestille meg. Har du rapportert det noe sted? Noen ganger hjelper det. Jeg har ikke ennå. Jeg tenkte på å sjekke tapt og funnet på kafeen jeg besøkte. Det er et smart trekk. Mange leverer inn tapte gjenstander der. Nøyaktig. Jeg håper noen fant den og leverte den inn. Krysser fingrene. Det er alltid verdt å sjekke før du gir opp håpet. Ekte? Har du noen gang mistet noe verdifullt? Ja, jeg har en gang forlagt lommeboken min, men heldigvis ble den returnert. Det var en lettelse. Leksjon 10. Lokale smaker. Hei Anna, forresten, har du noen lokale favorittrestauranter her? Hei John, absolutt. Det er et lite italiensk sted som lager den beste pastaen. Det høres deilig ut. Jeg elsker italiensk mat. Hva er favorittretten din der? Jeg kan ikke motstå sjømatlingien deres. Det er så smakfullt og friskt. Hva med deg? Jeg er en fan av risotto. Hvis det er laget godt, kan det være himmelsk. Definitivt. Synes du det er bedre å spise ute eller prøve å lage mat hjemme? Hver har sin sjarm. Å spise ute er gøy, men matlaging kan være et kreativt utløp. Jeg er enig. I tillegg kan matlaging hjemme være sunnere og mer økonomisk. Nøyaktig. Prøver du noen gang å gjenskape retter fra favorittrestaurantene dine? Det gjør jeg. Noen ganger lykkes jeg, men andre ganger smaker det ikke helt det samme. Det er en del av moroa. Å eksperimentere på kjøkkenet kan føre til overraskelser.
Leksjon 11. Beskytte som betyr noe. Hei Anna, har du noen gang tenkt på hva du ville gjøre for å beskytte dine kjære? Hei John, det er et dypt spørsmål. Jeg tror det er viktig å ha planer på plass. Hva med deg? Absolutt. Jeg tror kommunikasjon er nøkkelen. Hvis noe skjer, bør alle vite hva de skal gjøre. Jeg er enig. Og hva med eiendelene våre? Tror du det er lurt å investere i sikkerhetssystemer? Definitivt. Et godt sikkerhetssystem kan gi trygghet. I tillegg bidrar det til å avskrekke potensielle trusler. Nøyaktig. Jeg har også lest at enkle ting som god belysning kan gjøre en forskjell. Har du også hørt det? Ja, godt opplyste områder fraråder ofte uønskede gjester. Det er interessant hvordan små endringer kan øke sikkerheten. Høyre. Å lære barna våre om sikkerhet er avgjørende. Hva synes du er den beste alderen å starte? Jeg vil si rundt 5 eller 6. Barn kan lære grunnleggende regler og forstå viktigheten av å være trygge. Det høres fornuftig ut. I tillegg gir det dem mulighet til å ta vare på seg selv, selv på små måter. Nøyaktig. Det handler om å bygge bevissthet og ansvar fra en ung alder. Leksjon 12. Samtaler om mangfold. Morgen Anna, har du noen gang hatt samtaler om LHBTQ pluss emner? Hei John, ja, jeg tror det er viktig å diskutere disse problemene åpent. Absolutt. En av imamene jeg møtte i desember 1990 var på TV like etterpå. Det er interessant. Hvordan gikk den samtalen? Det var opplysende. Han delte perspektiver på inkludering og aksept. Det er flott. Jeg tror at det å forstå ulike synspunkter bidrar til å bygge bro over gap. Sikkert. Disse diskusjonene kan utfordre stereotypier og fremme empati. Jeg er helt enig. Det er viktig for lokalsamfunn å føle seg trygge og verdsatt. Nøyaktig. Samtaler kan inspirere til endring og bygge forståelse over tid. Leksjon 13. Refleksjon over arv. Hei Anna, har du tenkt på begrepet arv? Hei John, ja. Det er fascinerende å vurdere hva vi legger bak oss. Jeg tror det kan ses på som en synd vi begår mot oss selv hvis vi aksepterer det som sådan. Det er en tankevekkende idé. Hvordan tolker du det? Jeg tror at hvis vi ikke anerkjenner handlingene våre, går vi glipp av lærdom for fremtidige generasjoner. Nøyaktig. Å akseptere våre feil kan føre til vekst og forbedring. Høyre. Det er avgjørende å lære av fortiden for å bygge en bedre fremtid. Ja. Hvordan vi reflekterer over arven vår kan påvirke beslutningene våre i dag. Absolutt. Det er en kraftig motivator for å gjøre meningsfulle endringer i livene våre. Leksjon 14. Forberedelse til intervjuer. Morgen Anna, tenkte du på spørsmål å stille intervjueren? Hei John, ja.
Jeg har brainstormet noen for å vise interessen min. Det er flott. Å stille gjennomtenkte spørsmål kan virkelig gjøre inntrykk. Nøyaktig. Jeg vil vite om deres bedriftskultur og vekstmuligheter. Det er viktige temaer. Det viser at du bryr deg om fremtiden din der. Ja. Jeg synes også det er greit å spørre om daglige oppgaver. Sikkert. Å forstå forventninger bidrar til å avklare hva jobben innebærer. Nøyaktig. Det kan også hjelpe meg å avgjøre om det passer for meg. Absolutt. Intervjuer er en toveis gate. De er like mye for deg som dem. Leksjon 15. Å reise gjennom historien. Hei Anna, hva syns du om å besøke land med rik historie? Hei John, jeg synes det er fascinerende. Hvert sted har sine egne historier og leksjoner. Nøyaktig. Lærdommene fra det 20. århundre har formet vår verden i dag. Ja. Å forstå at historien kan gi verdifull innsikt i aktuelle hendelser. Høyre. Det er som å gå gjennom et levende museum når du besøker historiske steder. Jeg elsker den analogien. Har du et favorittland du vil besøke på grunn av sin historie? Jeg har alltid ønsket å besøke Hellas. De gamle ruinene er utrolige. Hellas er fantastisk. Jeg vil gjerne se Parthenon og lære om gammel mytologi. Absolutt. Å reise kan styrke vår forståelse for ulike kulturer og deres arv. Leksjon 16. Spar klokt. Hei Anna, definitivt bør vi prøve å spare litt penger til våre kommende planer. Hei John, jeg er helt enig. Det er alltid smart å ha et budsjett i tankene. Høyre. Jeg er sikker på at vi finner alt vi trenger uten å bruke for mye. Absolutt. Har du sett på noen lokale tilbud eller rabatter? Jeg har. Det er noen gode salg som skjer denne helgen. Det kan være et godt tidspunkt å handle. Det høres lovende ut. Jeg elsker når butikker har klareringsarrangementer. Jeg også. Det føles givende å finne kvalitetsvarer til en lavere pris. Ja. I tillegg lar det oss utforske nye butikker vi kanskje ikke vanligvis besøker. Nøyaktig. Shopping kan være et eventyr når vi er på utkikk etter gode kjøp. Leksjon 17. Språkopplæringstrinn. Morgen, Anna. Jeg hørte at du planlegger å melde deg på et språkkurs snart. Hei John, ja. Det er et flott skritt mot å forbedre ferdighetene mine. Absolutt. Å lære et nytt språk kan åpne så mange dører. Nøyaktig. Jeg er glad for å få kontakt med nye mennesker og kulturer. Har du et spesifikt språk i tankene? Jeg vil lære spansk. Det er så utbredt og nyttig. Flott valg. Spansk kan være utrolig morsomt og uttrykksfullt å lære. Jeg er enig. I tillegg vil det hjelpe meg når jeg reiser til spansktalende land.
Sikkert. Å reise blir enda mer berikende med språkkunnskaper. Leksjon 18. Historie og transformasjon. Hei Anna, har du noen gang tenkt på utfordringene ekstremte møter? Hei John, ja. Det er interessant å se hvor mange som blir respektable nybyggere. Absolutt. Mange av dem begynner nye liv og bidrar positivt til samfunnet. Det er inspirerende. Det viser at endring er mulig med besluttsomhet. Høyre. Den nesten fullstendige mangelen på hjelp fra myndighetene kan imidlertid virke nedslående. Det er sant. Støttesystemer er avgjørende for vellykket reintegrering. Nøyaktig. Fellesskap kan spille en viktig rolle i å hjelpe dem med å finne jobber og stabilitet. Ja. Det er viktig å skape et miljø som fremmer vekst og aksept. Absolutt. Alle fortjener en ny sjanse til å trives. Leksjon 19. Oppdag avsidesliggende øyer. Morgen Anna, visste du om den lille øya langt fra Negøyna? Hei John, ja. Det er fascinerende hvor isolert det er, over 4000 kilometer unna. Høyre. Det er utrolig å tenke på hvor unik kulturen må være. Definitivt. Slik isolasjon kan føre til distinkte tradisjoner og livsstiler. Har du noen gang tenkt på å besøke slike fjerntliggende steder? Jeg har. Jeg synes ideen om å utforske uberørt natur og møte lokalbefolkningen er spennende. Samme her. Det er som å gå inn i en annen verden. Nøyaktig. I tillegg er det en sjanse til å koble fra våre hektiske liv. Absolutt. Slike opplevelser kan være livsendrende og minneverdige. Leksjon 20. Refleksjon over historie. Hei Anna, hva syns du om temaet slaveri i historien? Hei John, slaveri er en av de lovbruddene som har dypt påvirket samfunnet. Absolutt. Det er en mørk del av vår fortid som må erkjennes. Ja, å forstå det hjelper oss å lære om likhet og rettferdighet i dag. Høyre. Refleksjon over slike spørsmål er avgjørende for vekst og helbredelse. Jeg er enig. Det er viktig å lære andre om konsekvensene av slike handlinger. Nøyaktig. Bevissthet kan føre til positive endringer og forhindre at historien gjentar seg. Ja. Samtaler om disse temaene er avgjørende for en bedre fremtid. Absolutt. Det er et felles ansvar å holde dialogen i gang. Leksjon 21. Navigere transport. Hei Anna, er det noen spesifikke busstider du trenger å vite om? Hei John, vær så snill. Jeg vil gjerne finne ut timeplanen for helgen. Selvfølgelig. Jeg tror bussene går hver halvtime på dagtid. Det er praktisk. Tror du det er nok tid for reisende? Jeg tror det, spesielt for populære ruter. Det gir mulighet for fleksibilitet.
Ekte? Har du noen gang brukt offentlig transport for å utforske nye steder? Ja, jeg synes det er en fin måte å oppleve en by som en lokal. Absolutt. I tillegg kan det være mer økonomisk enn drosjer. Høyre. Og det er en mulighet til å møte interessante mennesker underveis. Leksjon 22, vandringseventyr. Morgen, Anna, liker du å gå tur en gang? Hei John, ja. Det er noe forfriskende med å være i naturen. Absolutt. Utsikten kan være fantastisk. Lager du mat også etter en tur? Det gjør jeg. Det føles givende å tilberede et måltid etter en lang tur. Det høres tilfredsstillende ut. Hva er din favorittrett å lage? Jeg elsker å lage solide supper. De er perfekte etter en kjølig fottur. Nam. Jeg liker å grille grønnsaker og kjøtt for en røykfylt smak. Det er en god idé. Det gir en fin touch til utendørs matlaging. Definitivt. Matlaging utendørs kan være en morsom del av eventyret. Leksjon 23, shoppingpreferanser. Hei Anna, har du vurdert å velge fordelen med netthandel? Hei John, sant? Det er så enkelt å surfe hjemmefra. Nøyaktig. Men tror du fysiske butikker fortsatt har sin sjarm? Ja. Det er noe spesielt med å fysisk surfe og prøve ting. Jeg er enig. I tillegg får du umiddelbar tilfredsstillelse når du kjøper noe. Ja. Og det er fint å støtte lokale bedrifter også. Absolutt. Det hjelper fellesskapet til å trives. Hva foretrekker du? Jeg tror jeg liker en blanding av begge, avhengig av mine behov. Det gir mening. Balanse er nøkkelen i dagens shoppingverden. Leksjon 24, finne roen. Morgen, Anna, slapper du noen gang av ved å lytte til beroligende musikk? Hei John, ja. Det høres ut som en god måte å lade opp. Absolutt. Det kan skape en så fredelig atmosfære. Jeg er enig. Hva er din favorittsjanger for avslapning? Jeg elsker akustisk musikk. Det er så beroligende og skånsomt. Det er fint. Noen ganger foretrekker jeg naturlyder, som regn eller havbølger. Det er en gode valg. De hjelper virkelig med å redusere stress. Ja. Jeg bruker ofte musikk til meditasjon også. Det er en fantastisk praksis. Det forsterker opplevelsen av mindfulness. Leksjon 25, Beach i the Ghettois. Hei Anna, jeg har hørt at Oka mye vin er hyggelig. Hei John, det har jeg også hørt. Det er rett ved stranden, ikke sant? Ja, den beliggenheten må være fantastisk for strandelskere. Absolutt. Å våkne opp til havlyder ville vært fantastisk. Sikkert.
Det er et perfekt sted for avslappning og morsomme aktiviteter. Hva slags aktiviteter vil du gjøre der? Jeg vil gjerne prøve kajakkpadling eller bare slappe av i sanden. Begge høres flott ut. Jeg ville sannsynligvis nyte strandyoga ved soloppgang. Det høres forfriskende ut. En perfekt måte å starte dagen ved sjøen. Leksjon 26. Rimelige rømninger. Hei Anna, jeg så på strandfriesteder. Er det dyrt å bo i Hellas? Hei John, nei, det er rimelig med mange tilgjengelige alternativer. Det er flott å høre. Hvilke typer overnattingssteder kan du finne? Du kan velge fra luksushoteller til koselige gjestehus. Høres ut som en god variasjon. Er måltider inkludert mange steder? Noen feriesteder tilbyr ofte all-inklusive pakker som er praktiske. Det er nyttig. Det gjør budsjettering enklere for reisende. Nøyaktig. I tillegg kan du nyte lokal mat uten å bekymre deg for kostnadene. Perfekt. Å spise lokal mat er alltid et høydepunkt på reise. Leksjon 27. Navigering i transport. Hei Anna, hva syns du om restriksjoner på offentlig transport i utlandet? Hei John, det kan variere mye avhengig av land, ikke sant? Nøyaktig. Noen steder har omfattende systemer, mens andre er begrenset. Riktignok er det viktig for reisende å ha en god forståelse av lokal transport. Ja, det kan spare tid og penger, spesielt i storbyer. Har du noen tips til å bruke kollektivtransport i utlandet? Jeg anbefaler alltid å skaffe en transporttapp for å holde styr på tidsplaner og ruter. Det er smart. Det gjør navigeringen mye enklere. Definitivt. Å være forberedt kan forbedre reiseopplevelsen betydelig. Leksjon 28. Leksjoner i motstandskraft. Hei Anna, jeg har tenkt på hvordan utfordringer lærer oss motstandskraft. Hei John, det er så sant. De gir oss rom for forbedring. Nøyaktig. Hvert tilbakeslag kan være et springbrett til vekst. Ja. Det er viktig å se på hindringer som muligheter. Har du opplevd en utfordring som lærte deg motstandskraft? Jeg har. Det var tøft å lære en ny ferdighet, men det bygde opp selvtilliten min. Det er inspirerende. Det er utrolig hvordan vi kan lære av kampene våre. Absolutt. Å dele disse erfaringene kan også oppmuntre andre. Definitivt. Vi bør alltid minne oss selv på at vi kan overvinne utfordringer.